Kjent som en jazzsolist i versklassen, men han var også en dyktig komponist og arrangør. Vi viser nå et program Dag Åkesson Mo laget i 1991 om og med Robert Normann. Robert Normann, en suveren ener I norsk jazz og populærmusikk I mer enn 50 år. Han har behendig unngått å bli noen kjendis, men likevel har han fans I nær sagt alle aldre I mange, mange land. Dette restaurant Larsen. Den gang Swing var popmusikk, het stedet Lidon, og var et populært samlingssted for tiden swingpjatter og andre interessert. Her kunne de få oppleve den unge gitaristen alle snakket om, Robert Normann. Etter flere år som gårds- og gatemusikant var han blitt stuevarm på byens jazzscene, og han var en sensasjon. Lidon en vårkveld tidlig I april 1940. Robert spiller med husorkestret, stemningen fin, ingen aner at den tyske krigsflåten nærmer seg Norge. Spillet til Robert trollbinder publikum. Hvor har han det fra? Først og fremst fra barndomshjemmet ved Glomma mellom Sarpsborg og Fredrikstad. Her ble det spilt og sunget hver eneste dag. Robert ikke store karen her, men gruelig nysgjerrig på musikken. Det var å se nærmere på det runde bildet på veggen. Farens strenge trio, som spilte det dans og underholdning, alt I 1905. Faren var dyktig på sin tohalsede gitar, og hans far var også musiker. Unge Robert lærer seg etter hvert å beherske de instrumentene som finnes hjemme. Mandolin, trekkspill og gitar. Her han blitt så bra på trekkspill at de finner det for godt å fotografere ham. I lyse sommerkvelder spiller faren og vennene hans til dans på elvebrammene I Glomma. Og Robert spiller med, selv om han bare guttungen. Et avisutklipp fra 1932. Robert 15 år og musiker på heltid I en reisende tivolitrupp. Robert liker det frie livet på landeveien, med gitar og eventyrlyst, legger han snart ut på egenhånd sammen med trekkspiller Willy Eriksen. I flere år farter han land og strand rundt som gårds- og gatemusikant med Eriksen eller med gitaristen Hans Larsen. Tidens nye melodier lærer de seg blant annet ved å gå på kino. I hovedstaden framfører de temmelig avanserte gitarduetter I byens bakgårder og vekker etter hvert betydelig oppsikt. Radiomannen Leif Rustad skaffer dem en radiojobb, og de kommer til og med I programbladet. Men så det ut på veien igjen.
Men jazzfolket i Oslo hadde fått øynene opp for Robert, og han på sin side hadde fått øynene opp for jazz, eller swing som stilen ble kalt. Og i 1938 er han på plass i gruppa Freddy Valliers Stringswing, som etter hvert ble meget populær. Og forbløffende fort etablerer Robert seg som landets ledende gitarrist. Swing er jo tidens popmusikk. Etter hvert blir det plateopptak og spilling med flere forskjellige grupper. På sommerjobb i hjembyen med eget orkester. Litt stolt, kanskje? Senere blir det Oslo og Lidoen, inntil tyskerne slår til og lammer det hele. Men etter noen måneder er Oslos uteliv i full sving igjen. Robert er tilbake på Lidoen, blant annet sammen med et nytt stjerneskudd, fiolinisten Frank Ottersen, nummer to fra høyre. Byen er okkupert, men tyskerne ønsker ikke å legge noen demper på stemningen så lenge de har krigslykken med seg. Og Robert spiller fortsatt med stringsving, som nå er blitt kvartett med Arild Iversen fiolin, Fred Lange Nilsen bass og sang og Finn Vestby rytmegitar. Ut på vinteren spiller de inn låta Someday Sweetheart. Frank Ottersen og Robert Nordmann, to stjerner i et okkupert land. Sammen med en rekke andre unge musikere gir de norsk jazz en internasjonal standard. Jazz er tidens dansemusikk, og det er jobber nok. Men da krigslykken snur for tyskerne, innføres det danseforbud, og utesteder stenges. Det blir svært usikre tider for folk som Frank og Robert. Som mange andre musikere søker de tilflukt i orkestergravene på Oslos revyteater. Og der blir de faktisk sittende til langt ut på 50-tallet. Dette er orkestret på Leif Justers teater, Edderkoppen, der Robert spiller fast i mange år. En mer anonym tilværelse, men med fast lønn og fast arbeidstid. Og jobben lar seg kombinere med studioopptak i radio eller i Oslos platestudio. Men av og til dukker han opp som solist på konserter eller på spontane jam sessions som her, med gode venner på en frisørsalong.
Det er ved slike anledninger flere utenlandske orkesterledere får høre ham, og gjerne vil ha ham med ut i den store verden. Men Robert takker nei. Blant musikere blir han nå regnet som en av verdens beste jazzgitarister. Men det internasjonale jazzmiljøet er temmelig knallhardt på denne tiden, og derfor lite fristende. Det er tryggere og triveligere å kunne spille for en venn og kollega på presseklubben i Oslo. I flere år er dette Roberts hjem, ei skøyte i Frognerkilen i Oslo. Litt vrient om vinteren kanskje, men på sommerstid er det praktisk, for da spiller han på fjordrestaurantene Kongen og Dronningen, som ikke ligger mange åredagene unna. Roberts trikkinnspillinger er senere blitt legendariske. De første blir laget i 50-årene, og når et stort publikum over hele landet. Han innleder også sitt langvarige samarbeid med Alf Prøysen, som selvsagt resulterer i mange fine viser, som blant annet blir framført i Søndagsposten, radioserien Robert skulle komme til å arbeide med i mange, mange år. Erik Bye, Alf Prøysen og ikke minst Otto Nilsen er sentrale medarbeidere. Willy Andresen er orkesterleder. De øvrige herrene akkompagnerer Robert i hans første fjernsynsprogram. I 1968 realiserer Robert og hans kone Gunvor drømmen om hus på landet. De kjøper eiendommen Hauglund Østre ved Skjebergkilen, ikke langt fra Roberts barndomshjem. Så nå blir det pendling fra landlig idyll ved fjorden til studioene på Marienlyst. Her med Per Nyhaugs studioband. Det er sammen med Nyhaug, Jon Svensen og Håkon Nilsen at Robert i disse årene gjør de fleste av sine senere så kjente radio- og plateinnspillinger, ofte egenkomponerte ting med røtter i norsk tradisjonsmusikk. Etter 15 år i NRK blir Robert musikalsk leder for Riksteatret, og da er det ut på veien igjen. Men først blir det nok et fjernsynsprogram, og denne gangen i farger. Thank you.
Samler Robert Kvartetten for nye radio- og plateopptak. Og her feires plateutgivelsen sammen med Jon Larsen i Hot Club Records. Roberts samlede verker på plater og CD'er vekker selvsagt internasjonal oppsikt. Det finnes en del kunstnere som ikke vil intervjues, og slett ikke på TV. Robert er en av dem. Utenfor barndomshjemmet på Sundløkka har han truffet en gammel bekjent. La oss lytte til Roberts hyllest til nettopp dette stedet. Spring her fra Sundløkka. Thank you.
jobb kompulsivt i dag da. Ja? Ja, det er greit. Da gjør vi det da. Da skal du koke inn da. Ja, men da er det godt.